heter Julian Ryerson. Og hvor er du fra? Jeg er fra Lyngdal. Er det Ryerson eller Ryerson? Nei, det kan du egentlig velge selv. Har du litt sånn amerikanske aner, eller? Ja, jeg har det. Faren min ble født i Brooklyn i USA. Har du vært der? Vært i Brooklyn? Nei, ikke Brooklyn. Vært en del i Florida. Hvor gammel er du, og hvor har du spilt før? Jeg er 18 år, og tidligere så har jeg spilt i Lyngdal. Du fikk spille litt mot Rosenborg. Hvordan var det? Nei, det var veldig gøy å få tillit mot Rosenborg, så det var en erfaring du blir rik på, kan du si. Men du har ikke fått spilt så mye på hjemmebane, så du håper vel å få spilt litt mer her? Ja, selvfølgelig. Det har vært gøy det å ha fått litt mer spilletid på hjemmebane. Hva er dine styrker, og hvor er din posisjon? Jeg kan spille både sidebæk og kant, og egentlig ganske allrounder. Ganske god på det meste. Hva er det beste laget i Norge? Nei, selvfølgelig det er Viking.